inn I en serie, og jeg har kalt det Bønn og helbredelsesskole. En skole vanligvis over litt tid, kunne kalt det kurs. Men jeg kommer til å fortsette litt I dag, og jeg tror at hver av disse her talene står litt på egne ben, så bare om du ikke har hørt del 1, så går det bra. Jeg prater om at Guds ord medisin. Det en langtidsvirkende medisin. Og jeg skal starte å lese fra ordspråket 4, 20-22. Min sønn, gi akt på mine ord. Bøy ditt øre til min tale. La dem ikke vike fra dine øyne. Ta vare på dem I dypet av ditt hjerte. For det liv for den som finner dem, og helse for hele hans legeme. Og spesielt det siste verset der står, det liv for den som finner dem, og gir hele kroppen helse, står det I den nye utgaven. Så det en potensiale at Guds ord helse, det medisin. Og faktisk så har jeg sett litt på det ordet der hvor det står helse da, marpe på gresk, som også kan bety bokstavlig talt medisin. Eller en kur, faktisk. Mange som tenker ofte at når vi ber for syke, eller helbrede syke, legger hendene på dem, og så sjekker de seg, så skjedde det ikke noe, jeg ble ikke helbredet. Men det stor forskjell på et mirakel. Et mirakel, det skjer instant, det skjer der og da. Det noe som helt uforklarlig, som bare skjer på et veldig kort tid. Mens en helbredelse, det går over tid. Og det hadde jeg lyst til å peke litt på, fordi at kroppen vår jo fantastisk bygd. Kroppen vår skrudd sammen sånn at den helbreder seg selv. Så når Bibelen anbefaler oss å legge hendene på de syke, så skal de bli friske. Så på engelsk så står det at da blir de kurert. Altså det å bli kurert, det kan ta tid noen ganger. Noen ganger så går du til legen, og så får du en resept eller en oppskrift av legen. Ta disse tablettene 2 ganger I morgen og 2 ganger til lunsj, og så til kvelds. Altså du tar og gjør det legen sier, og så vet du har tillit til at den medisin, den gjør deg litt og litt bedre. Det noen som har hatt noen sånn penicillinkur noen gang? Jeg ble ganske fort frisk etter bare noen dager en gang jeg tok det. Så slutta jeg å ta resten av tablettene, så ble jeg syk igjen. Og litt sånn det. Altså, Guds ord, daglig medisin. Det derfor vi hører ordet på nytt og på nytt. Mange sier, ja, men dette har jeg hørt før. Jo, men du spiste vel frokost I går også. Og så spiste du I dag. Og så spiste du... Altså det gjør vi daglig, det å vende seg til den tanken at Guds ord medisin. Det noe som gjør deg bedre. Vi har også sagt det at dette huset, vi kaller det et helsehus også. For vi tror det sunt å gå I kirka, vi tror det sunt å være sammen med andre troende. Og høre Guds ord, være I tilbedelse, synge lovsanger, hjelpe hverandre når noen nede. Og noen blant dere syke, ja men da legger vi hendene på dem. Og det står også at vi skal salve med olje. Det gjør vi også. Når vi blir bedt om det, har vi dratt hjem til folk, og så har vi salvet mennesker med olje. Og så det troens bønn som skal redde den syke. Så Guds ord medisin. Ordet marpe, ikke karpe, men marpe. Da husker du det. Det faktisk bokstavlig talt en medisin. En kur. Galaterbrevet 3:1 skal jeg videre til. Der står det. Paulus var nok litt sånn frustrert på disse galaterne. De hadde hørt mye bra, og så gikk de over I kjødet, over I det menneskelige. De prøvde å gjøre seg fortjent. Gikk tilbake til loviske gjerninger for å tekke Gud. Men du skjønner, Gud, han fornøyd med det Jesus har gjort. Når vi prater om nåde, så handler det om det. Det noe som gratis. Det noe som flyter til oss. Bare at du tror det. Bare at du aksepterer det. Og så kan du ta imot alt det Jesus har gitt oss på korset. For det står at når han dør på korset, så det ikke bare at han tilgir dine synder. Det det største og det aller viktigste. Alle våre synder tilgitt av Jesus på korset. Både de fortidige, de nåtidige og de fremtidige syndene. Alt tilgitt. Men det står også noe mer. Det står at han helbreda oss også.
Ved hans sår, ved Jesus sår, har vi fått legedom. Så det ligger klart i det usynlige, i den åndelige dimensjonen. Og så er det opp til oss å faktisk ta det ut. Så når du hører ordet, så er det medisin. Så du kan faktisk ta imot der du sitter. Begynne å, ja, ok, er det sånn, ja? Ja, men tusen takk, Gud. Tusen takk, Jesus, for at ved dine sår har jeg fått legedom. Så når Paulus prater med galaterne, så sier han at dere uforstandige galatere, jeg drar det ikke så langt og sier det, dere uforstandige åskreininger. Så jeg bare siterer Paulus her også. Hvem har forhekset dere? Det blir bare verre, vet du. Hvem har forhekset dere slik at dere ikke lenger skulle lyde sannheten? Dere som hos oss selv har fått, som dere hos dere selv har fått Jesus Kristus malt for øynene som korsfestet. Men han prater om at hvem har forhekset dere, så er det et ord som brukes som at, er det noen som har sett på sånne hypnotisører? Når liksom de blir hypnotisert, og så vær en papegøye liksom, står du der og du blir en annen person enn det du egentlig er ment å være. Altså, det er en forhekselse. Jeg tenker på her at man tror løgnen, faktisk. For sannheten er at nå har vi fått Kristus ved tro. Nå har vi fått tilgivelse ved tro. Skal vi også da få helse ved den samme troen? Så når Paulus sier, har ikke jeg malt Jesus Kristus for dere som korsfesta? Se for deg en kunstner nå. En kunstner som har sett et indre bilde. Og så begynner kunstneren å male litt. Og hvis du står og ser på fra avstand, så skjønner du ingenting. Men når kunstneren fortsetter å male, parallelt med at ordet, det blir mer og mer virkelig for deg, det blir mer og mer synlig for deg, når du ser inn i det, når du leiter inn i det, når du hører Guds ord igjen og igjen, plutselig så blir det en sannhet. Og det er det står, når du finner ordet, når du ser på ordet, du holder fast i det, det blir liv for deg, og så vekkes det en tro som gjør at du er mottagelig for Guds kraft. Guds kraft er alltid på. Det er ikke sånn at Gud sitter i himmelen og skrur av og på en sånn her kraftbryter, når du har gjort deg fortjent til et eller annet. Nei, det er ikke sånn det fungerer. Kraften ble sendt ut på pinsefestens dag. Siden den gangen så har Guds kraft vært tilgjengelig for alle mennesker. Det var en gang Jesus gikk rundt, så var det en kvinne, og hun visste at hun hadde hatt en sånn blodsjukdom, da. Så hun bare blødde og blødde, hadde gjort det i mange år. Brukt masse penger og gått til legen, men ikke fått hjelp, hadde heller blitt verre. Og så hadde hun hørt rykter om at Jesus la hendene på de syke, og han talte. Og ting skjedde der hvor Jesus kom, da. Så hun sa ved seg selv, bare jeg får røre ved kanten av kappa til Jesus, så blir jeg frisk. Så mens Jesus, masse folk trengte seg på Jesus, står det. Men så denne damen, hun nærma seg, og så tok hun tak i det nederste båndet på kappa til Jesus. Og straks, står det, så gikk det en kraft ut og helbreda henne. Så hun tok det sjøl, og Jesus snudde seg og sa, hvem er det som rørte ved meg? Disiplen sier, det rørte ved deg. Alle driver og trenger på deg. Alle tar på deg. Alle er jo nær deg. Nei, men det var noen som rørte ved meg. Og så til slutt så kommer denne dama litt forsiktig fram til Jesus og sier, det var jeg. Men hun var redd, for hun hadde en blodsykdom. Hun visste, da skal man ikke ta på andre, for da kunne de bli urene. Men det fine med Jesus, det er at han er den rene. Han er den hellige. Han er den feilfrie. Så han kunne ikke bli uren. I stedet så ble hun ren. Ved å røre ved Jesus. Og det prinsippet, da, det finnes i dag også, at vi kan forsyne oss. Eller flåsete sagt, at se for deg et koldtbord. Der ligger det masse deilige saker, ikke sant? Du er invitert til fest. I dag er det koldtbord. Det er ingen som serverer deg. Du må ta sjøl. Og da blir det veldig rart hvis du går rundt og rundt det der koldtbordet og bare går runde på runde, og så mye fint det var her, liksom. Men du tar aldri for deg, da. Du må forsyne deg sjøl noen ganger. Og den dimensjonen her, den er for oss i dag. Jeg husker jeg kom fra Afrika. Hadde vært der i 3 måneder.
Og så hadde jeg fått i meg noe som jeg ikke, som ikke var bra for magen, så jeg fikk en sånn bakterie i magen da. Og jeg mista 15 kilo. Det var litt kledelig da, men greia var at all kraften forsvant da. Så jeg var uten kraft. Det her 23 år siden. Og så husker jeg sa til kona mi at i dag går vi på møte. Og så skal jeg ta nattverd. For det var noe Gud hadde vist meg. At når vi tar brødet i nattverden, så er det noe mer enn bare det ritualet vi gjør. Det betyr noen ting. Det handler om Jesu kropp. Vi skal ha nattverd på slutten i dag også. Så når jeg tok det brødet og spiste det, så sa jeg, ved dine sår har jeg fått legedom. Og Guds kraft traff meg. Det forandret hele situasjonen. Jeg var fortsatt 15 kilo lettere. Men fra den dagen da, så snudde det. Legen sa at du har fått en sykdom som du ikke blir kvitt. Men jeg har ikke sett noe til den etterpå. Fordi det Jesus gjør, det er overnaturlig. Og det handler om den troen som han har latt bo i oss. Og det er ikke sånn at du trenger ikke å stresse med det, for troen kommer av det du hører. Så jeg tror at når vi tar nattverd i dag, så er det muligheter. Det er muligheter. Det er ikke sånn at Gud sitter og skrur av og på bryteren i himmelen. Nei, det finnes en kraft til stede. 24-7. Det blir som at når vi går her fra evangeliet, så skrur jeg lyset, så kommer jeg tilbake i morgen, og så ser jeg at det er mørkt. Da må jeg bare skjønne, hvor er lysbryteren? Det er selvbetjening. Og det er ikke så, kanskje så mye forkynt, men det er faktisk erfart. Jeg har erfart det mange ganger. Og det er mange som erfarer dette. Denne damen også tok sin helbredelse når hun rørte ved Jesus. Ok. Guds ord er medisin. Jesus er den samme i går og i dag. Ja til evig tid, sier Hebreerbrevet 13. Og det Jesus gjorde da han gikk her nede, det gjør han også i dag. Så når kunstneren maler Jesus Kristus, så starter han med noen penselstrøk. Men hvis vi lar kunstneren holde på til slutt, så vil bildet komme til syne, og så vil alle se det. Bildet som Jesus, eller som Paulus nevner her, det er at jeg har malt Jesus Kristus for øynene som korsfestet. Og noen ganger så er det ikke en quick fix. Veldig mange vil ha det. Nå sist, på et par onsdager siden, så preker jeg for noen tusen mennesker i Pakistan via kontoret. Jeg har sånne outreach som menighetene har støttet og gjort i mange år. Og så kommer det muslimer som ikke har hørt at Jesus er Guds sønn, at han har stått opp igjen og de tingene. Så forkynner jeg det helt enkelt. Jeg sitter på kontoret, føler ingenting, kjenner ingenting. Forkynner bare det enkle evangeliet. Og så sier jeg at fordi jeg nå har forkynt evangeliet for deg, så har Jesus lovt meg, sier jeg til disse enkle menneskene. Ja, de bor oppe i fjellbygdene og har ikke den utdannelse, kanskje sånn som vi har alle. Så sier jeg at fordi dere har hørt nå, så har Jesus lovt meg at han kommer til å helbrede syke her i kveld. Og jeg sitter jo tusenvis av kilometer unna. Så det er ikke sånn at jeg er den store healeren. Nei, det er Jesus som er den store legen. Han er legenes lege. Han er Herrenes Herre. Det er et navn som er gitt oss som heter Jesus. Han bor i alle som tror. Og det navnet, det er over all sykdom. Det er over enhver plage. Så når det navnet blir forkynt, så er det potensielt Guds kraft til stede. Og muligheten for å ta til seg av legedom, helse, fred. Alt det du behøver i livet. Så når jeg lover dette til de, så lover jeg det fordi jeg leser det i Bibelen. Da han sendte ut disiplene for å forkynne evangeliet, så sa han at jeg skal være med dere alle dager. De gikk ut, forkynte evangeliet, og Herren var med og stadfestet ordet med de medfølgende tegn, står det. Og dette har jeg opplevd siden jeg var ganske nyfrelst. Første gangen jeg begynte å oppleve dette for fullt, når jeg reiste til Russland på teamtur i 1993, og jeg begynte å reise til India i 1997, har erfart dette igjen og igjen og igjen og igjen. Ja, for mange sier, ja, det er noe spesielt med deg. Nei, dette er for alle.
Og derfor så er det ikke alltid at jeg legger hendene på folk heller. Jeg fikk jo ikke lagt hendene på de i Pakistan sist onsdag. Men rapportene kom at det var 479 mennesker som hadde opplevd en eller annen form for helbredelse. Er ikke det litt spesielt? Når jeg satt her hjemme i Åskreina, bare pratet gjennom dette apparatet som vi kaller for en Mac. Det er fantastisk. De mulighetene Gud har gitt oss i dag. Fantastisk. Evangeliet skal ut til alle nasjoner. Ok. Når dette her maleriet blir tydeligere for oss, Guds løfter kommer til deg, du finner de løftene som ordspråket sier, når du finner dem, da kan du bli helse for hele ditt legeme. Jeg har lyst å bruke litt tid også nå på 2. Peters brev, kapittel 1, også fra vers 1-5. Simon Peter, Jesu Kristi tjener og apostel, hilser dem som har fått den samme dyrebare tro som vi gjennom rettferdigheten fra vår Gud og frelser Jesus Kristus. Nåde og fred være med dere i stadig rikere mål ved at dere kjenner Gud og Jesus vår Herre. Ja, alt vi trenger for å leve i gudfryktighet eller gudelighet, har hans guddommelige makt gitt oss i gave. Det er ved nåde altså. Ved at vi kjenner ham som kalte oss ved sin egen herlighet og makt. Slik har vi fått de største og mest dyrebare løfter. Ved dem. Ved dem. Altså ved de største og mest dyrebare løfter. Ved dem, ved de løftene, skulle dere få del i guddommelig natur. Når dere har sluppet unna forfallet som kommer fra lysten i verden. Sett dere derfor all deres iver inn på å la troen føyes sammen med et rett liv. Og når det står her om guddommelig natur, tenk deg at Gud har et DNA. Guds DNA er kjærlighet, overbærenhet, fred, glede, tilgivelse, helse, mirakler. Alt det Gud lover, det ligger i Guds DNA. Og dette er en mulighet for at vi kan adaptere inn i vårt åndelige DNA. Nå tror jeg at vi har fått det her ved troen på Jesus, så har jo Kristus flyttet inn i oss. Men det er et eller annet med at når vi blir bevisst våre løfter, når du blir bevisst, for eksempel Jesaja 53, når det står, han var foraktet, forkastet av mennesker, en smertens mann vel kjent med sykdom. Folk skjulte sitt ansikt for ham. Han, altså Jesus, var foraktet, og vi regnet ham for ingenting. Sannelig, det var våre sykdommer han tok på seg. Det var våre smerter han bar, mens vi regnet ham som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder. Og straffen rammet ham for at vi skulle ha fred. Og så kommer det, og ved hans sår har vi fått legedom. Det står ikke at ved hans sår får vi legedom hvis vi er flinke kristne. Hvis vi gjør sånn og sånn. Nei, det handler om nåde. Alt er gratis. Det er gitt oss. Han betalte en høy pris. Men for oss kan vi få lov å ta imot det. Si tusen takk. Ta en beslutning og, ok Gud, hvis det er sånn, så la det berøre meg. La det treffe meg. La gikta fare. La smertene fly. Åpne deg opp for det. Tro på disse sannhetene. Ved hans sår har vi fått legedom. Jesus gjorde det for 2000 år siden på korset. Og det ligger der klart for oss i dag, for at vi kan tro det og ta imot det. Det er å ta imot. Så vårt DNA ligger det alt om oss. I menneskets DNA så kan vi også spore slekts. Altså, de spurte meg for eksempel når jeg hadde litt sånn vond rygg. Er det noe som går i slekta? Liksom, er dette noe arvet for forfedrene? Og andre ting spør de. Er dette noe som du sliter med i slekta? Så i DNA-et vårt så kan ting passere, ikke sant? Til deg. Men vi har et problem alle sammen. For vi alle har et DNA tilbake til Adam. Og Adam falt. Men så har vi et nytt DNA.
en mulighet til å erfare Guds liv, Guds kjærlighet, glede, fred, åndens frukt og også liv til helse i vårt DNA. Det ligger i din ånd. Og det her kan vi faktisk hente ut i det synlige. Og derfor har jeg lyst til å lese Rombrev 8, 10-11. Der står det: dersom Kristus er i dere, så er vel kroppen død på grunn av synd. Det var akkurat det jeg sa. Kroppen vår, grunnen til at den dør, er fordi vi har DNA helt tilbake til Adam. Så det er ingen som har klart å overleve ennå. Jo, et par stykker. Enok, og så var det vel Elias. De ble tatt opp til himmelen før de døde. Men ellers, alle andre, de har ikke overlevd døden. Alle dør på grunn av at kroppen, sier Paulus, er død på grunn av synden. Altså, på grunn av Adam, så dør alle mennesker. Men hør, men ånden er liv på grunn av rettferdighet. Så Jesu liv, Jesu rettferdighet, Guds rettferdighet, ligger i din ånd. Ånden er liv på grunn av rettferdigheten. Og fra ditt indre skal det flyte, vet du, strømmer av levende vann. Vers 11 står det sånn: men hvis hans ånd, altså en hellig ånd, som oppreiste Kristus fra de døde, bor i dere, da skal han som oppreiste Kristus fra de døde, også, hold deg fast, levendegjøre de dødelige kroppene deres ved sin ånd som bor i dere. Så den hellige ånd har tatt bolig i din ånd, din menneskelige ånd. Så Jesu liv, Jesu lys, Jesu kraft, Jesu energi ligger i din ånd. Det er muligheter for at den kan kvikke opp, står det også i en oversettelse. Den kan levendegjøre de dødelige kroppene deres ved sin ånd som bor i dere. Fantastisk. Og Jeremia 1,12 sier sånn at jeg vil våke over mitt ord, så jeg gjennomfører det. Så Gud, han gir oss det ordet lover. Repeter igjen. Et mirakel kontra en helbredelse. Jeg har blitt litt sånn noen ganger at når folk får forbønn, eller vi legger hendene på dem også, så skjer det ikke noe. Jeg ble ikke helbredet. Nei, men da du kutter det litt for fort. Det blir som at jeg stoppet å ta den der penicillinkuren for tidlig. Jeg stoppet å ta den, og så ble jeg syk igjen. Nei, fortsett. Fortsett å holde ved like. Fortsett å holde ordet oppe. Gjør det til en daglig rutine. Takk, Jesus, ved dine sår har jeg fått legedom. Det er mye bedre å leve i helse enn stadig måtte trenge et mirakel. Det å leve i daglig helse. Helse, glede, daglig brød, sang vi, vet du. Jo, men det var troen på at det faktisk, det finnes en kraft. Gud ønsker at vi skal ha det bra. Gud ønsker at vi skal være friske. Det ser vi hvordan Jesus er når han går rundt og helbreder alle syke. Så et mirakel, det er et momentant noe som skjer der og da. Men helbredelse, det er noe du kan holde fast i. Du kan si sånn at kroppen oftest vil helbrede seg selv. Men når vi legger hendene på de syke, eller du tar imot en helbredelse, så hjelper troen og Guds kraft kroppen til å hele seg fortere. Kroppen kan bli raskere frisk. Og noen ganger når jeg ber for noen, så skjer det kanskje ikke noe momentant der og da. Så har jeg noen ganger sagt, gå hjem og sov. I morgen er du frisk. I morgen er du frisk. Og tenk deg nå, hvordan vi er som mennesker. For oss så sier vi, å, det er for utrolig. Jeg kan ikke tro det. Det er ufattelig. Vi har trent oss opp til å si så mye som er imot det Guds ord lover. Så vi må liksom avlæres litt. Og du vet, når er det beste måten å bli helbredet på? Når du sover. Bibelen viser oss det, at når vi sover, så henter vi kraft. Vi henter styrke. Da kan faktisk Gud tale til oss på grunn av stress i hverdagen. Er du med? Er du her? Ja, du bare lytter veldig godt. Veldig bra. Men du vet, det å la ting komme, det er noe fantastisk med det. Det å forstå hvordan kroppen fungerer. Du vet, kroppen blir fornyet på 7 år, visste du det?
Altså cellene, altså alt deles og så videre, og så fornyes kroppen, hele kroppen på 7 år. Har jeg lest i hvert fall. Og så ser du at huden, den bare i løpet av dager og uker, så fornyes den. Det ligger muligheter her. Det å tro Gud, tale ut løftene som medisin. Ta det som din daglige medisin. Og ikke liksom tenke at fordi det ikke skjedde med en gang, ja, da virka det ikke. Da på en måte avlyser du på en måte den prosessen. For når vi snakker om helbredelse, så snakker vi om en åndelig sak. Vi snakker om en usynlig greie. Det er ikke en menneskelig greie. Nei, det er faktisk en usynlig prosess som Gud hjelper deg med. Så hold fast i det når du har fått forbønn, eller når du har bestemt, Jesus, jeg vil ta imot legedom. Ikke tal deg ut av helbredelsesprosessen. Ved for eksempel å si, dette er ikke til å tro, eller dette er for ufattelig. Men du vet, Gud har gitt oss noen bilder fra Gamle testamentet faktisk. Og da ble minnet litt på å prate litt om Jeriko. Når Josua Kaleb gikk inn i løfteslandet. Kanaan, det var et land for dem som de bare hadde hørt om. Noen speidere hadde vært der og sett, det er mye bra her. Og så er det noen kjemper der, og så videre sånn. Men så kommer de til et sted som heter Jeriko. Se for deg at ditt problem, din sykdom, eller din utfordring, er disse murene, Jerikos murer. Akkurat nå prater jeg om helse, men det kan også være andre utfordringer i livet som vi kan kalle for disse murene. Så ligger løsningen inne i byen. Der ligger utbyttet ditt, for å bruke det uttrykket. Og så sier Gud til Josua, nå skal du ta folket, og så skal de gå rundt Jeriko en gang per dag i 6 dager, mens prestene, du vet at du er en prest, du visste det? Vi er kongelig presteskap, står det. Så vi er konger og prester. Prest betyr at vi står foran Gud. Alle kan komme direkte foran Gud nå. Og derfor så er vi alle det. Så når prestene gikk foran, eller de gikk rundt Jerikos murer, så står det at de blåste i bukkehorn, eller i basun. Det å blåse i bukkehorn er et bilde på den korsfeste av Kristus. Fordi at bukkehornet er jo tatt fra en bukk som har måttet bøte med livet, som de har offret blodet. Et bilde på Kristus på korset. Så når du blåser i bukkehorn, når disse prestene går rundt og blåser i det, skulle folket være stille. De fikk ikke lov å prate negativt om seg selv, om problemet. Nei, de blåste i bukkehorn. Så nå blåser jeg i bukkehorn for deg i dag, vet du. Og det er faktisk en symbolikk i at Kristus blir forkynt. Du kan blåse i bukkehorn. Når du kommer hjem i dag, så kan du si, nå blåser vi i bukkehorn. Ved at du tydelig taler ut dine løfter, Guds løfter ifra Bibelen, det er å blåse i bukkehorn. Så når prestene gjorde det, en runde, hver dag, og alle folket gikk sammen med prestene. Men nå er du prest, nå kan du blåse, nå kan du tale, nå kan du tro ut disse Guds løftene om at Guds ord er medisin. Ved hans sår har jeg fått legedom. Han sendte sitt ord og helbredet dem og fridde dem fra deres undergang. Og så videre. Så har du noen vers i Bibelen som du kan minne deg på daglig, som ditt daglige brød. Og så står det at den siste dagen, da skulle du gå 7 runder. 7 runder rundt byen. Også prestene skulle blåse, så de hadde en sånn ekstra 7 runder på den 7. dagen. Så det gikk 13 runder totalt. Og så, når de hadde gjort det, og prestene blåste i bukkehorn, så satte de et høyt rop. En vakker dag, plutselig, så blir ordet levende for deg. Salme 119, vers 130 sier sånn at når Guds ord blir levende, så gir de lys. Guds ord, i vers i 105, så står det at Guds ord er som en lampe som du har, altså et lykt som er en lampe som du har utenfor deg. Det er et ord du ser på, du mediterer på det, du mumler lavt, du rett og slett mediterer på ordet.
grunner på ordet. Og så plutselig så blir dette ordet levende. Da gir det liv. Leste vi først. Så ordet blir levende. Da er det sånn at du kan tale det ut med full frimodighet. Og noen ganger så har jeg sagt det sånn. Sånn og sånn. Jeg skal gå på møte, så skal jeg bli frisk når jeg tar mitt brød. Og det skjedde. Så er det andre ganger som liksom jeg prøver å tale, så skjer det ingenting. Vel, grunn på det. Det tok først 6 dager. En runde hver dag. Og så var det 7 runder den siste dagen. Og da de da satte i et høyt rop, så raste Jerikos murer, står det. Problemet forsvant. Problemet var overvunnet. Det andre ord også, som Gud sa til Josua, det var at hvert sted du setter foten på, skal du få. Men det er noen kjemper der. Det vil si at du må fighte litt. Og så sier noen, å, det er så slitsomt. Ja, men hva er mest slitsomt? Å være syk år ut og år inn? Eller faktisk tenke at, ok, jeg skal la Guds ord bli levende for meg. Jeg skal ta det som medisin. Jeg skal ikke jobbe for Guds ord. Det å spise, det er noe du må gjøre når du spiser. Det er ikke en jobb, det. Nei, det er bare en nødvendighet. Så du tror, og så taler du ut Guds ord. Salme 118, vers 17, så står det. Jeg skal ikke dø, men leve og forkynne Herrens gjerninger. Det er noen nøkkelvers. Når folk liksom nærmer seg, de vet ikke, kommer jeg til å leve, eller kommer jeg til å dø? Før tiden, altså. Så er det løfter som sier, du skal ikke dø. Jeg skal leve og ikke dø. Og jeg skal forkynne Herrens gjerninger. Jeg skal bli gammel og mett av dage. Og det er velsignelsen for oss som tror at vi ikke skal behøve å dø før tiden. Selv om folk gjør det. Men nå snakker jeg om løftene som du kan ta tak i deg. Og så skal vi runde av i Salme 113. Og så skal vi begynne å dele ut nattverden. Salme 103, vers 1-5. Min sjel, lov Herren, og alt som i meg er, lov hans hellige navn. Min sjel, lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger. Han som tilgir dine misgjerninger, og som helbreder alle dine sykdommer, som forløser ditt liv fra graven, som kroner deg med godhet og inderlig barmhjertighet, og som metter din sjel med det gode, så du blir ung igjen som ørnen. Bildespråk også noe av dette. Ung igjen som ørnen. Ørnen skifter ham. Kroppen fornyer seg. Tro Gud og la prosessen gå fortere. Dessverre når vi blir eldre så stopper også helbredelsesprosessen noen ganger. Men skal vi sette den i gang igjen i dag? Vi kan gjøre det. Guds ord. Jeg synes det står det, han lover oss det. Så la oss tro Gud i dag. Men det står også i kapitlet foran, i 1. Korinther brev 10, så står det sånn. Velsignelsens beger, som vi velsigner, er ikke det samfunn med Kristi blod. Brødet vi bryter er ikke det samfunn med Kristi legeme. For vi er et brød og et legeme, selv om vi er mange. I forkant så har han snakket litt om det der med å ikke sitte ved demoners bord. Og det vil si at det var mye ugudelighet, og man innvia både maten og drikke til andre guder, demoner. Så han sier at, jeg vet ikke at når dere gjør det, så har dere fellesskap med disse demonene. Sånn skal det ikke være. Når vi velsigner brødet, så har det samfunn med Kristi blod. Så har det samfunn med hans kropp. Og Kristi blod er jo altså tilgivelsen. Alt det livet gir oss i dag. Jesu blod er jo liv. Livet til Jesus finnes i blodet. Så når vi gjør det her, så er det selvsagt symbolikk. Men, du vet, symboler. Symboler gjør sånn noen ganger at hvis jeg trenger bensin, hva slags symboler er det jeg ser etter da? Shell, Statoil, mange år siden. Hva heter det? X og Y, eller hva det heter for noe. Altså, du ser etter noen symboler, for da vet du, der kan jeg få bensin på bilen, eller diesel, eller hva det nå er. Og symbolikk, det hjelper oss å fokusere. Det hjelper oss å zoome inn. Altså, når vi er her nå, så er det masse lys samtidig her.
Men hvis jeg klarte å zoome inn etter lyset til en tynn stråle, så kalles det for laser. Og laser kan skjære gjennom jern. Det kan skjære gjennom hva som helst. Laserstråler, det er kraftige greier. Og sånn er det sånn, når vi tar nattverden, så zoomes evangelien, så zoomes det inn på hva Jesus har gjort med veldig få elementer. Brødet, når vi tar det, så handler dette om Jesu kropp. Dette handler om hans kropp. Og når vi da, hvis vi har hatt et vanlig brød, da, dette er et flappbrød, men hadde jeg hatt et vanlig brød og bryte det for deg, hva kommer fram når du bryter et brød? Såra i brødet. Ved hans sår har vi fått legedom. Det er noe som har skjedd. Dette skal minne deg om, jeg har fått legedom. Så vi i menigheten, vi har nattverd hver 14. dag, anbefaler folk å gjøre det så ofte de kommer sammen. I husfellesskapene, bryt brødet sammen. Forvent at det er en kontaktpunkt. Det er et kontaktpunkt med Guds kraft. Jeg opplevde helbredelse da jeg spiste dette brødet. Det er ikke noe magisk i dette brødet, men dette hjelper meg å zoome inn på ved hans sår har jeg fått legedom. Da skal jeg lese. For jeg er mottatt fra Herren, det jeg også har overgitt til dere, at Herren Jesus i den natt han ble forrådt, så tok han et brød, og da han hadde takket, så brøt han og sa, ta og et, dette er mitt legeme som er brutt for dere, gjør dette til minne om meg. Så nå bryter vi alle av det brødet. Vær så god, dette er Herrens legeme. Takk, Jesus. Takk for at du var fullkommen i ditt legeme, i tanker, i ord og gjerning. Jeg takker deg, Jesus, at du aldri gjorde en synd. Du var frisk når du gikk her nede, helt på korset, da tok du alle sykdommene våre. Du ble en sykdommens mann, velkjent med mine og våre plager. Alt det vi sliter med, Jesus, det tok du på deg på korstreet. Da du hang der, så ble du syk. Du kjente på hodesmerter, på ryggplager, på gikt, på alt av menneskelig svakhet. Så tok du det på deg, Herre. Og så gjorde du det frivillig for oss. For at vi i 2023 skal få lov å tro at ved dine sår har vi fått legedom. Så nå takker jeg deg, Jesus, at den kraften som virker fra Golgata kors, i det du gjorde for oss, virker i våre kropper, at det har en langtidsvirkning. Jeg takker deg for at det har en momentant virkning. Jeg takker deg, Herre, for at alle plager, giktsmerter, hodeplager, alle typer plager som finnes i dette rommet, takk at du tok det på deg, Jesus. Og så takker jeg deg for at du tok det vekk. Du tok det, Herre, for at vi skulle slippe å bære det i Jesu navn. Og så erklærer jeg at ved Jesus sår har du fått legedom. Dette virker i deg nå. Det virker nå, så virker det når du kommer hjem, og det fortsetter å virke. Mat noen ganger, det tar tid å omdannes til energi i kroppen. Men vi vet, når vi spiser frokost, så vet vi at i løpet av noen timer så klarer kroppen å ta opp denne kraften fra den maten som gir deg energi og så videre sånn. Så det tror vi på at det gjelder deg nå. Jeg har nevnt gikt flere ganger her i dag. Og det er bare kommet igjen og igjen. Så i Jesu navn så tror jeg at det er noen av dere som kommer til å oppleve det på en spesiell måte. Takk Gud for det. Takk han spesielt for det. At du er fri fra hofteplager. For at denne gikta setter seg flere steder. Smerter i ledd og sånn også er ofte en plage som kommer ofte liksom når det blir litt kaldt og det er dårlig vær og så videre. Så, men nå kansellerer vi den. Dette her, det kom et spontant amen, det betyr la det skje. At du er enig i løftet, Guds ord er medisin. Ok, da skal vi gå til begre. Så fortsetter Paulus å si det sånn, på samme måte tok han begre etter måltid og sa, dette beger er den nye pakt i mitt blod.
Gjør dette så ofte dere drikker den, til minne om meg. For så ofte dere spiser dette brød og drikker av dette beger, forkynner dere Herren, altså Jesu død, inntil han kommer. Og du vet at når Paulus sier at begeret her, dette er den nye pakts blod. Du vet, når Jesus dør, så åpnes den nye pakt. Men Jesu blod rant for våre synder. Men du vet, når han sier dette er den nye pakt, så handler det også dette om dette blodet som ligger i himmelen i dag. Det står at Jesus tok med seg blodet inni den virkelige helligdommen. Og så offrer han det foran Gud Faders i det aller helligste i himmelen. Da. I det virkelige tabernaklet. Og så la han blodet der som en evig kvittering på at all synd er sona. Og så ligger det der også som en kvittering for makter og myndigheter, ondskapens ånd der i himmelrommet. Det kvitterer for det Jesus har gjort. Dette er en resept, en kvittering på at du er tilgitt, og så er du helbredet. Så Jesu blod taler bedre, står det, enn Abels blod. Abels blod, det vitna og ropte fra jorden, og ropte på hevn, som er noe av menneskets natur. Vi vil ha hevn hvis noen har vært slemme med oss. Tilgivelse er det som egentlig ligger lengst vekk fra oss. Mens Jesu blod, som vi er bærere av, ved troen på Jesus Kristus, så er dette blodet der, og roper, du er tilgitt. Du er helbredet. Og så videre. Så skal vi alle drikke av begeret. Vær så god, det her er Jesu blod. Drikk alle av det. Takk, Jesus. Så vil jeg at vi skal be en bønn sammen. Du bekjenner vår tro. Du kan si, takk, Jesus. Jeg tror på deg. Jeg tror at du døde. Jeg tror at du står opp igjen. Jeg tror at du lever i dag. Takk for at du er min Herre. Takk for at du lever i meg. Og din kraft virker i meg nå. Jeg tror at jeg er tilgitt. At jeg er lekt. Amen. Takk, Jesus. Kan lovsangerne komme opp, så skal vi. Skal vi runde av nå? Nå har du sittet lenge, eller noen liker å sitte og ta imot, så av og til så sier jeg, nå kan du sitte eller stå. Vanligvis er det godt å stå litt i starten, men hvis du tar best imot ved å sitte, så tror jeg virkelig at vi skal la det her synke inn. Guds ord som medisin. Nå har du hørt Guds ord forkynt. Jeg har sitert en del skriftsteder. La det synke inn nå. Og så kan du ta en kvalitetsbeslutning. Jeg vil ta imot, jeg vil fortsette å ta imot, behandle Guds ord som medisin, så tror jeg virkelig at det her kommer meg til gode.